President, Arbeiderpartiet sin motstand mot soning i Nederland begynner jo å bli paradenummeret for Arbeiderpartiet i en ellers mager justispolitikk. Faktum er jo at det er jo i både samfunnets og de straffedømte sin interesse å komme til soning så raskt som mulig. I så måte så er jo soningstilbudet i Nederland et godt tilbud til de som står i kø. Det er svært uheldig at folk står i soningskø, og det er mange grunner til at folk står der. En av grunnene, og det var faktisk det problemet som var overlevert fra de rød-grønne til den nåværende regjering, var at vedlikeholdsetterslepet i fengslene var så stor at soningskapasiteten gradvis ble spist opp. Det måtte gjøres noe. Dette er et midlertidig tiltak i en helt ekstraordinær situasjon. Og vi ser resultatene allerede. Det er 400 færre ubetinget dommer som nå står i fengselskø enn det var når denne regjeringen overtok. Politikken virker. Å fremstille soning i Nederland som en form for forvisning er rett og slett ikke riktig. Soningsforholdene i Nederland er fullt på høyde med soningsforholdene i Norge. Vi må huske på at kriminalomsorgen i Nederland, så vel som i Norge, er utviklet på et humanistisk grunnlag, og det internasjonale konvensjoner så langt på vei styrer hvordan soningsforholdene skal være i de forskjellige landene. Regjeringen har forpliktet 550 nye fengselsplasser. Det er en formidabel økning. Vi ser resultatet, og resultatet vil bli enda bedre i tida som kommer. En tredjedel av de innsatte i norske fengsel er utlendinger. De vil møte soningsforhold i Nederland som i mange tilfeller er langt bedre enn de soningsforholdene de måtte få i sitt hjemland. I så måte så er det ingen grunn til å klage. Og svært mange av de utlendingene som skal sone i Nederland skal heller ikke tilbakeføres til et liv i Norge og har i så måte ikke krav på de samme rehabiliteringstilbudene som norske innsatte måtte ha. Og det er også grunn til å merke seg at norske fanger som står i et utdanningsløp ikke skal overføres til soning i Nederland. Alt i alt, alle hensyn veid opp mot hverandre, er dette en god løsning både for samfunnet og den innsatsen. Og til slutt, president, vi må huske på at det er faktisk kortere fra Norge til Nederland enn det er fra mange steder i Norge til aktuelle soningsplasser som kunne vært brukt i Norge. Som kjent så er det ikke fritt soningsvalg i Norge heller. Takk.